Ja, då ska man se, här är det ju vänta Johannes Sandvikbø i gutter 16-klassen som tar kommando. Nu ska bara glutta lite för man släpper till Lars här. Magnus Sirnes Gjellup fra Haugesund har rekorden, stemmerekorden på 4.08, 72. Tror du at Johannes skal være med og snuse på den? Han har en personlig rekord på 4.05, så han har kapasiteten i hvert fall, men det ser ut som det går litt sent i starten her. Han må trekke til på start hvis det skal bli stemmerekord, for det må jeg se. Ja, han må trekke litt til på start, for vi ser åpningsfarten her. Det er mange løpere som er ute og løper her, så det er med en senior med Tore Trygve Havro, Kristoffer Nordhus, Erlend Hatlem Kringeland, Martin Schei. Vi må se hvor de ligger her. Nå skal du få lov til å se og vurdere åpningen her. Vi passerer på 50, Barank. Ja, det er jo 4.10 fart, så jeg er litt bak skjema til stevnerekord, men hvis det tar seg godt mot slutten, så er det absolutt mulig å springe der godt ned. Hvis du tar de andre som ligger på hjulet borte, kan du kommentere deg? Erlend har jo personlig rekord på 3.59, men har slitt litt med skade i sommer, så han er ikke helt et oppslag, men har meldt det 10 rundt 4.07, så det passer jo bra. Og nå er det Erlend som går opp og drar her. Ja, og så har vi jo Kristoffer Norhus på 3. plass her. Han har jo 4.06 personlig rekord, så passer veldig fint der fremme. Nå har Vegard Havn, så 4.15 personlig rekord, ligger på halvdags nummer 4, og Erik Onarheim ligger på 5. plass, litt Ingemannsvannet. Ja, og nå er det altså Erlend Kringeland som har tatt kommandoen her, og mens Johannes Sandvikbø har bakket litt ned i feltet, kanskje litt for å avvente litt, så skal jeg angripe litt senere. Nå kommer det opp passering 700 meter. Erlend Kringeland, som løpet for Stord, en som liker å pina seg her. Vegard Ham ligger på hjul, Johannes Sandvikbø. Da passerer de 700 på 1.57. Ja, hva sier de da, Lars? Farten har dessverre droppet litt ned, så vi ligger på rundt 4.13-4.14 hardt, så noe må skje hvis det skal bli stemmerekord, men det ser jo veldig lett ut på 3. plass Johannes da, så det kan komme en god avslutning her. Ja. Ja, det kan komme en god avslutning. Foreløpig er det Kringeland som drar, og de andre hengende på forholdsvis greit på ennå. Hvem er det som går i tet nå, Lars? Kristoffer Norhus fra Haugesund, eldste karen i tetsgruppen der, så 4.06 og pers, så... Sikkert hans tur til å dra nå. Ja, kanskje Elstemann har lyst til å sette skapet på plass mot disse litt yngre løperne fra Haugesund, altså. Kristoffer Norhus, som nå drar ut framfører Erlend Kringeland, Johannes Sandvikbø, og Vegard, han ser ut som han har litt problemer med å henge på her nå. Har blitt en liten luka, så den blir litt kritisk for han. Nå kommer det opp passering, og da skal det vel ringes her. Og det er altså Kristoffer som da har Kristoffer Nordhus framfører Johannes Sandvikbø som melder seg på her nå. Er det yngste mann som skal komme sterkt på slutten, passerer 3.04, 3.03. Ja, hva tror du her nå? Jeg må ha en siste runde på 64 nå, Johannes, hvis jeg skal sette stemmerekord, så må trykke til snart. Ja, det får vi se om Johannes Sandvikbø klarer å trykke til. Men foreløpig er det veteran, eller unnskyld meg, han er i seniorklassen, Kristoffer Nordhus, som biter tennene sammen her og vil ha dette herren her framføre en oppkommende, spennende lokale løperen Johannes Sandvikbø som klistrer seg i ryggen, og hva tid kommer angrepet, eller klarer han å komme forbi? Kristoffer Norhus, han kjører på, han er en seigingen og har litt krefter her. Klokka passerer 3.42 nå, vi kommer ut av svingen. Johannes Sandvikbø henger på her, og da prøver vi her fra Sandvikbø, legger seg ut i ytrebanen og prøver å komme opp på siden av Norhus. Klokka passerer 3.54, det kan bli en god tid. Johannes Sandvikbø, Johannes Sandvikbø går forbi. Johannes Sandvikbø kommer til å gå inn og vinne her, og det blir en kjempetid her. Vi går ned mot 4.03, 4.04, 4.05. Det var yngste mann som dro det lengste strået. Det var et sterkt løp av Johannes Sandvikbø framfor sliteren Kristoffer Norhus fra Haugesund, som bøy opp til kamp. Det gjorde du helt ut, og dette ble et minneverdig løp. Ja, dette skal bli spennende å se når det gjelder tiden, Lars. Og det kommer flere løpere på vei mot målet. Og klokken passerer 4.29, 4.30. Og vi tar imot alle mannen inn her. Løperen i mål som har løpt til Oslo er med her opp. Og siste mann tar vi imot, og han har en fin spurt her og kommer inn på en tid godt under 5 minutter. Går i mål på 4.48. Og flere kommer på mål her, med en klapp på alle mann i mål. Jeg har avsluttet storlekerne på 1500 meter, men vi skal ha litt hekt til slutt.
Ja, det var en god spurt der. Var gneist, og det var Trygve Havro. Ja. Bra jobba, gutter.